Velkommen til Telia og Kygo Sessions. For at en låt skal bli fet, så må den låte fett. Da må man sørge for å fjerne de lydfrekvensene fra de ulike instrumentene som krasjer med hverandre. Og dette er en veldig teknisk jobb. Og det er viktig å ha tålmodighet. Man kommer ikke til å lære seg å produsere bra over natten. Jeg selv har sett på uendelige tutorials på YouTube om hvordan man gjør det, og jeg lærer fortsatt masse nytt hver dag. For min del var musikk bare en hobby som plutselig ble jobben min. Dagene mine nå består stort sett av enten å lage musikk eller å høre på musikk. Når det kommer til mine egne låter, så er jeg en skikkelig perfeksjonist. Så jeg jobbet med mitt debutalbum Cloud9 i nesten 2 år før jeg var fornøyd med sluttproduktet. Dette var en veldig lang prosess, men det var absolutt verdt det, fordi det ble slik jeg ville ha det til slutt. Menneskeøret, det er i stand til å fange opp et visst spekter av lydfrekvenser. Det mørkeste vi kan høre er på 20 Hz, det lyste vi kan høre er på 20 000 Hz. Så vi har et område fra 20 til 20 000 Hz å leke med. Inni det spekteret så må vi prøve å finne plass til alle instrumentene og lydene, og passe på at de ikke ødelegger for hverandre, og sørge for at lydene får sin egen plass i lydbildet. En typisk feil jeg gjorde mye i begynnelsen, det var å prøve å legge til for mange lyder. Da ender de bare opp med å krasje med hverandre, og det høres litt grøttet ut. Miksen er absolutt veldig mye viktigere enn mange folk tror. Det er det totale lydbildet som skal høres bra ut, og det er i miksen man skal sørge for at alle elementene i låten skal komme klart frem, og at man finner den rette balansen mellom beaten, bassen, akkordene, melodien og vokalen. I appen Telia Soundmaker finner du forskjellige sessions. Last den ned og lag en fet miks.